et stemmeskifte, så det var litt mer trøkk i enn hos andre gutter. Han har imponert dommerne stort med sitt imponerende stemmeregister. Se. Kjør på. Jeg heter Steffen Jakobsen, 23 år, og er en countryboy fra det glade Sørlandet, Grimstad. What I had in mind. Maybe lock the door and turn the lights down low. Etter min første audition, det har vært en eventyr, for å si sånn. Og det har vært mye å gjøre, men til syvende og sist har det vært kjempegøy da. I go down by putting in a song. I got scared. Steffen har en helt drøy bassstemme. Det er ingen enn konkurransen som er i nærheten av å ta den der. Men han skal bevise at han kan annet enn det, og det håper jeg ofte. Planen min for kveld, det går mest i å vise en sang som folk ikke har hørt før. En liten hemmelig låt, og gi dem alt på en gass. Det kommer ikke til å være en fot der ute som sitter stille, jeg skal love. Det var egentlig ganske stort sagt, så nå må jeg gjøre det. So don't you know you're gonna lose her if you're always working? I know you're thinking maybe you can buy her everything she ever wanted. But what you really want is some TLC. When I spell love, T-I-M-E. You can get rich, you can make that money. One of these days you're gonna find your honey on the other side of town in a rented double wide. Some old boys has got nothing but time. Slow down, smell the roses and the coffee. Don't you let her be a lonely. Call her up just to tell her and remind her she's your one and only. Keep working late and want a night you see. When you spell love, T-I-M-E. You can make that money. One of these days you're gonna find your honey on the other side of town, ready double wide. Some old boys has got nothing but time. T-I-M-E. Hey, women spell love, T-I-M-E. Women spell love, everybody. Og hele Norge gjorde line dance hjemme i stuen. For å si det sånn, jeg tror ikke det var noen som satt stille. Jeg tror ikke det. Jeg tror ikke heller. Dommere! Steffen, hver gang du synger, så bergtar du meg. Jeg er svak for en sånn stemme som du har. Du er den eneste mann i denne konkurransen som har en sånn type voice. Og det er en ganske, det er ganske stort å bare ha den helt alene. Du får meg til å ha lyst til å sitte i en pick-up i Statene, med hatten på hovedet, full countrymusikk, og bare let's go. Tusen takk. Jeg sier bare en ting, og det er at Norge mangler deg. Ai, ai, ai. Tusen takk, tusen takk. Steffen, nylig tilbakemeldinger. Kom, si det en gang til. Kom, si tusen takk en gang til. Tusen takk, tusen takk. Det er deilig å høre deg si det. Men, jeg vil få lov til å si en ting. Ja. Jeg synes ikke du naila den helt i dag, Steffen. Ok. Men, det lukter så jævlig kruttrøyk og nystekte vafler av deg, at du må være Norges feiteste cowboy. Digger deg. Tusen takk. Norwegian cowboy. Nå, du fikk jo selvfølgelig utrolig bra tilbakemeldinger fra dommer og publikum, men jeg hørte det at, for du sang på første audition, så sang du en sang av countrystjernen Josh Turner. Stemmer det. Og han har gitt deg en lyd, kjenner jeg. For å si det sånn, uten at det skal virke feil, så jeg fikk en mail fra Josh Turner selv. Og det er jo veldig stort. Så. Du, hva sa Josh Turner til deg? Han skrev først, wow. Og så skrev han, du må komme til Statene og bare spille inn og ha det gøy. Så du kom til nå langt, sa han. Fy flate, det er fantastisk. Du får ikke dra helt ennå hvis du har lyst å se Steffen.
Steffen i finalen i Idol, så tar du opp telefonen. Send nummer 8-26400, eller ringer nummer på skjermen. Gi en stor og dyp applaus til Steffen! Yeah!